Hallo alle sammen. Velkommen til episode 3602. Ja. I dag skal vi da bli ferdig med denne quarryen. Og så... Ja. Vi har et lite problem egentlig. Hva da? Det er matmangel. Ja. Ja, sant det. Men funker wheat på disse tingene her? Kan jeg prøve å gjøre... Ja. Nei, vi har to... Vi har noen wheat her. Du, det her er jo... Er det blomster dette her? Åh! Er det bonden min? Brukte på det wheaten her. Wheaten? Wheat er jo det kjedeligste. Nei, jeg har hatt wheat. Wheat? Jo, er det wheat kanskje? Jo. Så, nå er det to som er wheat. Tre, som er klare. Jeg har lyst til å... Hva heter det? Være gravid? Ja, det vil du. Åh! Vi har agurker. Har vi? Hva som tar den der da? Agurk! Mett trykker bare en eller noe. Ja. Jeg lager en farm, ja. Her er gaver til egg. Ja, men hva da? Ja, til meldinge. Ja, men... Oi, sant. Chinese food. Men dævena! Derfor er jeg plutselig full inventory med rice. Fordi du kanskje plukker også med, ja? Ja, men... Det er sånn... Nei! Derfor går det an å plukke ting fra den der greia. Ikke peilinger. Ikke en greie. Ja, men... Så er det, Victor. Nei, ikke så. For det... Jeg har jo... Jeg søkte opp rice, ikke sant? Og så trykte jeg på den, så plutselig er jeg full inventory med rice. Ja vel. Ja, det er jo ikke meningen. Og det står giving boxy på 64 of rice. Ja! Jeg tror vi har på cheat på en måte. Ja, det tror jeg også. Og jeg testet akkurat og trykket mitt klikket på musa på en blomst, så fikk jeg den blomsten. Ja. Ok, jeg må gå der opp på cheat. Men faen da! Men hva er det nå da, vet du? Vannet er så fælt. Unnskyld, men... Også skal vi få tak i strøm, jeg skjønner ikke, også skal vi få tak i strøm! Vi trenger strøm til en greie her! For å lage en greie som vi trenger til å lage, ja. Da, alt da. Nå er det ekko et eller... Ja, men, kjøpe. Det må hjelpe meg. Det var, vanlig mode, vet du. Det er tidlig forskjellige modes. Ja, men, gå på options. Ja, men jeg er der nå. Ja, altså inventory, og så går du på recipe mode. Okay. Åh, nei, dør jeg. Dør du? Ja, det blir ikke vært utenfor da. Et hardt liv. Kan jeg få mat eller nok? Har vi noe mat da? Ja, jeg har da nesten healet opp hele, eller liksom... Ja, da trenger vi ikke noe mat da. Ja, men akkurat det som er problemet. Jeg har ikke nok, så jeg kan få mat. Å nei, en zombie slår meg! Å, der skal du få det så... Å, der skal du... Nei, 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 jeg kan du dø! Nei! Faen, kan du avlede dem? Så kan jeg lage mat. Jeg glemmer å ta over til ekkoen. Ja, men jeg har jo mikken så langt unna fjes som jeg kan. Ja, da får vi rekord da, hvis det blir ekko. Ja, men... Øy, Hvor er det den zombien kommer ifra? Vet du... Hæ? Det er ekko. Ja, men jeg klarer ikke å fikse på det nå, hvertfall. Nå som det er masse monster etter meg. Gå inn i huset, vet du. Ja, men jeg kan jo ikke gå inn i huset, for folk kommer inn i huset, tydeligvis. What? Åh, Henrik, din dumrian! Hva er det nå, da? Du har jo puttet en kobbelstone utenfor, du da, som kan hoppe opp. Nei, jeg gir deg til meg. Jo, det var jo deg, da. Nei, hvorfor gir deg, vet du? Du kommer jo... Ja, Henrik. Ja, men jeg har ikke gjort det, vet du. Det var i så fall Victor i stad. Var det meg, nei? Jo, da det ikke var et dør der, sikkert. Ja, men jeg gravde jo meg. Jeg hadde en pickaxe og gravde liksom da du var da. Åja. Ja, da... Det er hvertfall ikke meg, vet du. Åh, det er jo bare kaos. Men jeg må hjelpe å få dere batteri. Ekko. Bambo. Nei, det kommer. Du, hva kan bruke bambo til? Nei, bambo er det. Bambu. I don't know. Bambo 3. Nei, bambus. Jeg vet ikke, det heter gaget. Jeg tar med sugar canes, ja. Men jeg skal få strøm fort, egentlig. Jeg prøver batterier, men det er liksom ikke noe lykke av... Ordentlig legg batteri mot metoden her. Hva er det du kan vinne med, eller ikke? Ja, men...
Han driver og åpner døra. Men du kan ta han. Jo! Vi kan ha satt deg der, det er rart. Så når han åpner døra. Nei, det blir litt ødelagt. Nei. Men liksom, Victor. Victor, du ser denne greia her? Ja. Ja. Den... Jeg kan stoppe Enderman. Hjelp meg, jeg er med! Jeg må, jeg får ikke til! Ah! Ok, men Victor, du ser den greia som var i hjørnet. Ja. For å lage en vindturbin, så trenger vi å lage ting inni den. Men for å lage ting inni den, så trenger vi strøm til den. Ja, men da lager vi solcellepanel først, da. Ja, men åh! Hvorfor har du tatt sverdet mitt? Jeg har ikke tatt sverdet ditt. Prøv det. Hvor er du egentlig, var det her? Der du er. Dette er bare kaos. Ja. Som vanlig. Blir det egentlig aldri dag, eller? Nei. Jeg hadde fått gjort noen ting i episoden her, da. Men, hva som slo meg der? Var det noe på deg? Nei. Nei, det er etter meg som står ute med døra her. Han er helt etter deg, da! Jeg sto her, så ble jeg dyttet den retningen. Kan du være snill og slutte å banke på døra, det er en styggring. Badass, Henrik. Victor! Hva er det med denne Enderman? I do not know what's happening out there, but I will not go up because I'm so scared. Åh, han er i huset! Enderman? Ja. Enderman. Hvorfor er han inn i huset vårt, da? Han var inn i huset. Hva er det du driver med? Det er creeper der opp! Herregud. Jeg er redd for at han dør at kommer ødelagt, ja. En creeper rett opp døra. Åh, nå funket det høyere ikke helt. Hallo? Nå kan det plutselig lag spikes. Jeg vet hva jeg må gjøre, folkens. Hva da? For å få strøm og alt mulig, jeg vet hva jeg må gjøre. Hva da? Du må koke ting. Jeg kan altså slå meg der, at... Koke ting? Ja, jeg må stekke noen ting. Kan Enderman slå gjennom vegger? Nei, tror du ikke det? Plutselig blir jeg slett mot døra, så blir jeg nesten spørre. Men... Åh, herregud, jeg... Hvorfor er det? Kan det bare bli dag? Jeg vil ikke være her lenger. Oi. Jeg sulter her, men jeg klarer ikke å bruke høyre litt. Yippie. Wow. Hette? Nei. Jeg skal gi deg en strøm. Men det er egentlig solceller, er det en bra måte å gi strøm? Hva søren? Ærlig, ikke akkurat den. Hvor er iron? Vi trenger iron. Hva søren? Vi har hatt nok iron, vi trenger iron. Nick. Hæ? Nå plutselig trykker høyre-knappen min hele tiden, så han står litt her til seg selv. Nei, går han miner, ja. Og så, når jeg slør, så slør han litt rart. What? Ok, men jeg må finne iron til meg. Jeg vet ikke hva han gjør. Herregud. Han finner det også, vet du. Ja, men det må jo hjelpe meg å finne den, i hvert fall, da. Ja. Vi har 17 iron her, en sånn her, da. Åh, nå funker alt. Jeg er 14. 17 iron? Jeg er 14 her. Ja, jeg er 14 her. Jeg legger... What? Jeg legger merkelig dem. Putt dem i farnøsten, fort. Nei, men de er klare da, vet du, her. Åh, er de klare? Ah, ja. Jeg må få lage tikkene mine som er ute. Nei, jeg må mat. Du har nok ut til den senga der, da. Har vi? Ja. Ja, men da lager vi senger, da. What? Hva slags lyd var det? Det var en cellar lyd, for det var et hjerte. Hvor er det? Så jeg fikk litt lite bakkatt. Hva? Hvor er det? Oi, dersken. Ja,
vi får gjort mye i denne episoden, Agit. Oi, oi, oi. Så er det noe forferdelig natt også, da. YOLO! Oh, creeper! Okay, nå er alltingen min. Okay, nå går jeg ned i miner, da. Hei, hei! Men, hva skjer? Du, dø, dø! Åh! Jeg vet ikke hvordan nå, da. Han er død sult, da. Henrik! Det var ikke min sult, da. Det var jo creeperen. Ja, men det er du som var utenfor, da. Jeg så det ikke, da. Ja, men du må passe på, da. Ups. Ja, det går så dårlig, forresten. Det går dritdårlig, altså. Du hørte sult og sprenge huset i biter, og... Ja. Åh, kunne det gått verre, da? Da har jeg et hardt hjerte. En ting er god, da. Jeg har rotten flesh. Den beste maltiden vi har nå er rotten flesh. Jep. Jeg har fått gjort en ting, da! Raycraft? Så du raycraft, og så raycraft? Nå blir vi en bytte. Nei, vi kan ikke bytte. Bytte? Over fra grønne fingre til ondskaps... ondskapsfulle fingre. Er du gal, mann? Ja, er du gal? Nei, så er det eneste måten, så. Da er jeg gal. Jeg hadde ikke nok cobblestone. Nei, dirt. Det er ingen metoder! Han får bare stå her og dø, da. Nei, da var det den tiden jeg utdaget. Nei, allerede. Ja. What the fuck? Ja, dette er kanskje dårlig. Det er noen måte å få liksom strøm, da, fordi du klarer ikke å få lage. Nei, vi har ikke noe... Åh, det var fri med dårlig. Vet du, du kan lage batteri... Nei, jeg mener solcellepanel. Ja, jeg vet det, men du klarer ikke å lage det, for det går til å lage stil, fordi du trenger den samme greia. Ja, men det må jo gå an på et eller annet vis. Nei, den er en komprest. Faen da! Unnskyld! Vent, nei, da bruker vi... Gi meg tre iron, vet du. Hvorfor det? Jeg vet, du må lage en bøtte. Ok, her er det. Åh, det er jo ingen måter. Ja, men skal vi avslutte, eller kan vi stå her og prate? Nei, hvis du likte denne... episoden her, som nei, du gjorde, sikkert ikke gjorde, må du gi inn en like og kommentere hvis du har noen tips, eller om hvordan du kan få strøm. Så bare kommenter, ja. Og abonner, og følg oss på Twitter. Vi har hele tre følgere der. At CashTireGaming. Nei, neste episode skal jeg vel bli ferdig med... Ja, det har vi sagt lenge nå! Det var å ta den andre episoden din nå. Ja. Nei, vi ser det neste. 3, 2, 1. Jeg ser opp. Hei, rart. Kjært. Men jeg bør bli brukt opp med en gang. Er du med brukt opp? Ja, hvis jeg er høyere, du får litt mye, så blir du brukt opp med ut. Ja, men det går jo rett inn til greia som gjør iron om til en greia, da. Ja. Oi. Vent. Hva er dette godt for, da? Jeg kan nok stå her. Her, ja. Men trenger vi bare to iron? Er det en, da? Ja, jeg tror det. Men da er vi snart i mål, da. Ja, men da må vi gjøre det til, da.